Så inderlig vakkert du beskrev din barndom og oppvekst. Og jeg skjønner nå godt hvordan en så sofistikert, rik og erfaren mann også kan føle den knugende ensomheten og søke vennskap gjennom en brevklubb. Jeg skjønner dette fordi jeg har nøyaktig samme bakgrunn selv. Ja, selv en fetert modell med egne midler er ikke forskånet for ensomhetens lammende klør. Omringet av falske venner og beregnende fotografer som bare er ute etter én ting. Men du, Mikael, du er så annerledes. Du er det eneste virkelig skjønne i mitt liv. Med deg kunne jeg bli lykkelig. Jeg har omsider fått tatt et bilde av meg. Jeg håper du ikke blir skuffet. Kjæreste Mikael, skynd deg og send et bilde av deg. Jeg lengter sånn etter å se hvordan du ser ut. Det vil bli mitt aller, aller kjæreste eie. Så farvel da. Jeg slutter å leve inntil jeg får ditt svar. Din egen Katja. Hei, Marvin. Hei. Ja, så gitt. Fått brev fra jenta nå igjen? Ja. Det er femte brevet på 14 dager, gitt. Ja, hun kan ikke ha mange å velge mellom. Hvem er så den lykkelige? Ja, der spør hun noe, gitt. Har du lyst til å se? Ja. Se hvor vet han. Hva? Oi, oi, oi. Oi, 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 ja. En fotomodell og mannekeng. Hvor traff du dette henne? Hør så pen i ansiktet. Marv, hvor traff du denne? Traff og traff, det... Det er mye det. Det er sånn, jeg har ikke treffet, altså, men det er mer at det er sånn brevklubb, altså, det der er sånn, jeg sendte inn noen kupong, vet du, sånn, er de ensomme, og det der, altså, var det sånn databrevklubb, sånn at du gir opplysninger om deg selv, vet du, og hvordan du ser på forskjellige spørsmål, og høy du er, og interesser, og liksom religion og politikk og sånt, noe. Og så det der datafirma, så har dem da lagret jenter inni en sånn datamaskin. Altså, med opplysninger om dem, altså. Og så tar dem da, og så kobler dem to sammen, så ser de så får dem ut et par som passer akkurat til hverandre. Det er der det er. Men hun vet ikke hvordan du ser ut, altså. Ja. Det vet jeg. Jeg skrev brev til at jeg var høy og mørk og sånn. Vent, hun får se deg i natura, det er jamt slutt. Kvikk. Til min... Elskede Mikael. Ja, det vet ikke du. Fra din egen katt, ja. Ja. Mikael, hvem er det? Ja, det er... Det er meg, altså. Du heter da Marve, hva? Ja, jeg synes det var så dumt å bruke Marve i den sammenhengen, vet du. Så liksom, din elskede Marve og greier. Så jeg sånn... Jeg tror det var en sånn, leste noen bok noe greier på en sånn svensk greie. Han heter ikke Mikael, altså, han heter Mikael. Så det er Mikael, altså, din Mikael. Mm. Ikke Mikael, han blir en Marve, synes jeg. Det synes hun. Hun sier at jeg er hennes tilværelses lys. Du har jo ikke sett deg nå. Prøver du å være kvikk? Nei,
nei, nei, jeg bare... Prøver du å være kvikk? Nei, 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 jeg vil ikke at du skal dumme deg ut, Marve. Hvem er det som dummer seg ut her? Er det deg som dummer deg ut? Nei, men skjønner du ikke det, Marve? Skjønner du en sånn fotomodell som dette her, ikke sant? Også ja, deg? Ja. Men det passer jo ikke det. Er jeg gammel og stygg, er det det? Nei, nei, nei. Bare prøv å gi deg et råd. Jeg kan du ikke prøve å finne en vanlig grei skreppe på din egen alder, sånn litt satt. Satt? På min... Hva er det for noe slags råd? Du, jeg har ikke bedt om noe råd fra deg her. Jeg sitter her og skriver brev og har ordentlig med meg selv. Og nå har jeg møtt en jente som for en gang skyld da ikke er av den der typen der som bare skal... Du har jo bare et råd. Ja, råd. Jeg har ikke bedt om noe råd, ja. Du kommer her inn, du, uten å banke på døra. For jeg har jo aldri lært deg å banke på døra. Hvorfor ikke noe? Det er ikke noe der her. Du kommer inn, du, og bryr deg. Du har ikke noe med det her. Gå ut med deg. Du ikke gå inn, du, og sett og se på TV-en. Mens jeg opplever kjærlighetens eventyr. Gå ut med deg! Husk at jeg advarte deg. Gå ut! Domsel. Kjæreste Katja. Takk skal du ha, elskede, for brevet og bildet som jeg har foran deg her, nå når jeg sitter og skriver. Du er jo enda vakrere enn jeg har forestilt meg. På din anmodning vedlegger jeg et bilde av meg selv. Se vedlegg. Som jeg har tatt spesielt for deg. Bilde, ja. Bilde og bilde. Ja. Vi ser... Det var kanskje en klassebilde, jeg. Ja. For gammel. Og onkel, jo. Han. Nei. Ikke han klysa der, ja. Nei. Overlegen. Han er ikke... Den! Vi tar en sjanse på han, vi. Til min elskede Katja. Men hva betyr et bilde? Det er bare som en avglans av virkeligheten. Så nå ser jeg med lengsel og forventning frem til vårt første møte. Evig din for alltid, Mikael. Min egen kjære Mikael. Er det ikke underlig at selv om jeg aldri har sett deg, så tenker jeg på deg som min egen kjære Mikael? I ditt siste brev skriver du at du ser med lengsel frem til vårt første møte. Det gjør jeg også, kjære. For hver dag som går, blir avstanden mellom Oslo og Drammen bare større og større. Hvordan går det med jaguaren? Så synd at du brakk kamoksen din. Ellers kunne du jo tatt en tur ned og hilse på meg. Kjære Katja, elskede. På grunn av det voldsomme arbeidspresset i firmaet for tiden, har det vært helt umulig for meg å komme fra. Ja, det at direktører kan komme og gå som de vil, det er noe stort sludder. Men i denne uken har det lykkes meg å utsette noen viktige forhandlingsmøter med våre internasjonale forbindelser. Og jeg orker rett og slett ikke å vente lenger. Hvordan passer lørdag, du? Mitt forslag er da at vi møtes på jernbanestasjonen lørdag klokken 16:00. Thank you.
Jeg ser etter en dame her som jeg har en avtale med, som jeg skulle møte på stasjonen. Er det noen bestemte steder på stasjonen som den pleier å stå på hvis det er sånn noen som skal møtes? Nei, det er det ikke der. Jeg har ikke sett noen dame som har gått rundt her, som har sett etter andre. Ja, nei, altså, det er ikke så godt å se det på bildet, kanskje. Vet jeg om den klokka der går riktig? Klokka der? Ja. Men hvor er den riktig, da? Jeg vet ikke. Hvor den er riktig? Den er sånn statsbaneklokke, det vet du. Ja. Det må gå riktig, det går alltid et tog, vet du. Hvis ikke den gikk riktig, det ble bare tull, da. Nei, min er... Ja, min er fem på, ha. Men nå pleier den, den pleier å fortne seg litt, ja, for jeg har ikke renset den på, sånn. Den er vel... Kan du regne med at den er riktig? Ja, takk for det, takk. Ja. Bare hyggelig. Og så er vi... Står vi vente på noen? Ja. Gjør de også? Ja, det er litt sent ute, skjønner du. Ja, det er min nå. Nei, ja. Ja, det... Er det forloven, eller? Nei, en venn. En venn, ja. Ja. Ja, venter de på forloven, eller? Ja, så vidt forloven. Ring forloven. Ja. Hei. Lyst på en liten røyk, hva synes du? Tusen takk. Jeg røyker også, den der her. Ja, så er det? Ja. Nå røyker jeg også, den der. Ja, det. Den har jeg sett mange ganger. Ja. Hva er det først i det samme mørke, røyker han? Den her her. Mm. Røyken her, den har sånn spesiell filter, den. Den har det? Ja, med sånn dobbelt, det der. Det her kommer det sånn, her er bittesmå hull. Her, og der kommer det frisk luft inn når du røyker. Er ikke de hølene, rundt oppå der, på en måte? Jo, det. Det var det der, ja. Ja. Men de sier at du skal minske sjansen på å få... Ja, det er derfor jeg røyker den typen her, altså. For jeg røyka egentlig ikke. Du leste... Leste en sånn... Hvor var det stod? Det var ikke sånn... Så var det sånn svær annonse. Det stod at den minka sjansen, så jeg røyker opp til 40 om dagen, for å minke sjansen. Nei, egentlig røyker jeg liker ikke å røyke. Jeg står i idrettslag og sånn, så jeg har jo litt sånn kondisproblemer på bedriftsidrettslag. Jeg lurer på hvor det som kan ha hentene. Nei, det er vel bare at det er... Liten trafikkork eller noe sånt nå, kan det være. Det er jo så fort gjort det på den tiden av året. Han kommer nok. Med mange unnskyldninger. Sånn din. Det er ikke mye folk ut og reiser. Nei, da, det er ikke noe rart. Det har vært så fælt vær i det siste, så
Det er fælt med det regnet, gitt. Ja, det forrige uke sa jeg det. Ja. Det var så fælt her da. Ja, det regnet oss. Veldig, det var sånn blåst at... Det var det. Men jeg bryr meg ikke noe om regn, jeg. Nei, regn, det er ordentlig. Det kan regne så mye du vil for meg, det. Det kan nesten regne med regn i det landet her. Det er, litt regn gjør bare godt i bondens duggsokker, er ikke det? At bonden har tatt sine duggsokker på, er ikke det regn i det landet? Regn er godt i bondens saker, bare. Ja. Jeg har glemt det, jeg sa det. Ja, nei, det kulla derimot, den gjør meg ikke godt, gitt. Det er rart med det, det er kulla. Jeg har, fra jeg var guttunge, liksom, så har jeg stand i frys på beina. Det er noen blodsirkulasjonsgreier, sånn. Det er ikke sånn, du, at damer, dem fryser ikke så mye som menn, for at dem damer har sånn fettlag under kroppen. Leste om noe sånt, at man har fett under huden her på denne fettlaget. Det er sånn at man ikke fryser når man er i kaldt vann og greier, altså. Det er jo igjen grunnen til at damer, for eksempel, bestandig går med så lite undertøy, er det ikke det, da? Sa jeg noe galt, da? Hvordan det? Nei, jeg bare sa det som jeg håper ikke misforstod det. Nei, jøss. Nei, nei. Nei, for det var ikke for å grove det til eller noe sånt, altså, jeg sa det. Nei, men det skjønte jeg da, det da. Ja. Tross alt så er det jo ikke noe unaturlig med undertøy. Nei, undertøy. Det er jo mest naturlig som finnes, det er dameundertøy. Men samme vi står her, frøken, jeg har ikke lyst på en liten kopp kaffe, da. Nei, takk, jeg tror ikke det. Ja? Nei, takk. Men du fryser, ja. Fryser? Ja, står sånn. Skuttler jeg, liksom. Nervøst. Er det? Nei, tror ikke det. Kan ta en liten kopp kaffe, vel? Får du en kopp kaffe og får noe varmt i kroppen, er da du kjenner hvor kald du er, vet du. Ta en liten kopp, bare. Ja, alright, alright. Ja, men gidder du å gå bort og kjøpe? Ja, det er en sånn automat rundt hjørnet der. Vil du se hvor mye er det? Det er 10 kroner. Nei, da, det er bare... Nei, jeg tar det, jeg tar det. Nei, da, jeg betaler for meg selv. Nei, jeg tar det, jeg tar på meg, det. Ja, men du, hvis jo dama di kommer, så bare gå, ikke bry deg om meg. Nei, men bruker du fløte i kaffen? Det er sånne knapper å trykke på, sånn, jeg skjønner. Det er med sukker og uten fløte. Kan du si det om igjen? Jeg fikk ikke med meg. Med sukker og uten fløte. Hvem er det? Det er den. Vent, det var sånn, jeg tok den i høyre handen, og så satte jeg den som var... Ja. Den er den. Nei, det blir den. Ja. Jeg snudde meg rundt, så var det høyre og venstre. Så. Ta den rundt, og hold sånn. Forsiktig. Sånn. Og hva er det her, da? Det er en gærne kopp, jeg beklager. Jeg bytta her. Jeg hadde den i den handen. Sånn, ja, jeg drakk der, over automatikk, der. Kan se hvor jeg har vært. Ja, lebestift. Ja, godt. Vi får ta en sjanse, da. Ingen smittsomme sykdommer. Ikke noe varig men. Her er det ikke noe om og men. Ja, nå er han 16:30, alt gitt. Du har ikke misforstått avtalen med han der, kameraten, altså. Han har kommet en annen dag, eller noe. Ikke ta sånn på vei for det, eller? Du griner jo. Nei, jeg griner ikke. Jo, det kommer tårer og greier, det. Ikke stå og grin her, da. Han kommer ikke. Jo, han kommer, han er helt sikkert. Du kan ikke stå og grin her. Folk kommer forbi og ser at du står og grin, så tror jeg har sagt noe gærent eller smelter.
blir så ubehagelig sånn. Du tar lommetørket mitt, du. Og så ikke, bare ikke grin her, da. Sånn. Se på meg, jeg tar en godt humør, jeg. Jeg er ikke lei meg, jeg står og venter, jeg også. Jeg bare smiler og ler, jeg. Når du møter han neste gang, så bare ler han det. Jo, det blir noe neste gang. Du, ikke grin her, da. Det er forbudt å grine på offentlig sted i Norge, vet du. Ikke... Og det var... Kom vekk! Helt vekk! Sånn, ja. Det var bra det som gjør. Ikke grin her, ja. For at, tenk om dama mi kom og så meg at jeg sto sammen med en jente og sto og grein. Ingen som hadde bedt deg å stå her, men... Nei, det... Fryktelig lei for han, altså. Så barnslig og oppfører seg sånn. Nei, klart det. Nei, det er kanskje hent en alvorlig ulykke eller noe sånt. Det var ikke det, han. Bare har vært noe småtteri med kammakselen eller noe sånt, ikke? Så var det han. Litt av hul, bare litt i rammet. Å, unnskyld meg. Jeg er så nærtagende. Ja, ja, det er vel været. Ja. Det er rart, men folk blir værsjuke i sånt vær, vet du, mister humør og sånt. Da. Det er lett for å grine, da. Ja. Skulle du tatt på deg mer dameundertøy? Skal vi stå her, da? Kan vi like godt gå inn og skal vi gå inn på kafeterian og sette oss og slappe av litt og sånn. Tenk om han kom, da. Han kommer ikke, han. Jo, nei, jeg mener at da kan vi se en derfra hvis han kommer. Så tar vi vindusplass her, så går vi inn på kafeterian. Og så tar vi en sånn litt grann varmt i kroppen og noe pommes frites og smørbrød og greier. Kan vi så bli koselig, vet du? Kan jeg sitte og se ut? Jeg ser ikke fæl ut. Nei, du ser ikke fæl ut. Det er riktig ordentlig. Sitt ord der. Det ser jo bra ut her. Mm. Full OS, jeg ser helt bort på perrongen, jeg. Du har nesten brukt opp lommetørkelet ditt, Thor. Det spiller ingen rolle, det. Du er veldig snill, altså. Jeg kjenner deg nesten ikke, og du bare... Jeg skal jo ikke ha noe å spise på, det, så kan vi... Jeg tror ikke du er så veldig sulten, altså. Kan du ta et lite smørbrød bare på selskapskjøl, eller ikke sant? Det er godt å få litt i skrotten, vet du. Skulle jeg ta et med reker, da? Ja. Og så et med rorsbif. Ja. Og så noe å drikke på? Og så kaffe. Ja, og så var det med den kaffen uten igjen. Uten sukker og med fløte. Si det der, at du skulle ha en med... Uten sukker og med fløte. Så kan vi ta en kopp buljong i stedet, da? Jeg kan ta med fløte og sukker bort, så kan du blande selv. Har du sett noe til han kameraten? Nei. Ikke noe til dama mi heller? Nei. Ja, han er vel kanskje ikke akkurat det han forloven din ville spandert på deg, men så var det eneste han hadde. Ja, takk. Ja, du har ikke sett noe til dem, altså? Nei. Nei. Da får vi i hvert fall matro, da. Ja, får vi få lov til å ønske velkommen til bords. Håper at
Hun sier på julebordet, alle de ansatte og deres familier liker maten. Det er ikke noe annet å si. Bare spis. Takk. Det var mer på kjøkkenet. Ja. Er hun veldig pen? Ring på loven min. Ja da. Hun er pen. Hun er pen, hun. Sjelden pen. Og han bare... Kameraten deres er også her, ja. Han har alle tiders. Høy og mørk og... Så er han veldig pen i tøyet. Elegant. Skal se dem å stikke av med hverandre? Jeg sa det bare for å få opp humør, jeg vet ikke. Det er godt og varmt her inne. Reken er nesten tint. Nå er jo ishavsreker også, vet du. Du har ikke sagt at han... Hvis det er sånn at han der ikke kommer, hva er det du hadde tenkt på da? Vet ikke. Gå hjem, tenker jeg. Du da? Jeg vet ikke, jeg skal gjøre. Gå hjem. Hva hadde dere tenkt å gjøre hvis han kom, da? Nei, det vet jeg ikke. Det var alt av han, det. Kino eller noe sånt, tenker jeg. Og du, da? Det blir jo opp til meg, det. Kino eller noe sånt, tenker jeg. Det er så mye kino-greier i nærheten her, vet du. Så er vi jo teater, da. Går jo an. Går du noe på teater? Å, ja. Jeg er veldig glad i teater. Ja. Vi har sånn abonnementsordning for teaterne på jobben, vi, altså. Det er greit. Ja, vi går inn for 10 øre, vi. Ja. Altså, men du, når det gjelder sånn med teater og sånn... Ja. Da, jeg liker ikke de der med sånn... Med masse problemer og psykologi og sånn. Jeg liker mer sånne... Sånne stykker som du liksom, du skjønner og du forstår dem, liksom. Akkurat sånne... Behandling. Akkurat. Sånn som du kan kose deg med. Sånne stykker som liksom, det er mer folk, du skjønner hva de er, altså. Hva de liksom, snakker om. Ja, så at det er litt klem i dem, altså, litt, liksom, at det er moro, at du kan le av det. Det er jeg helt enig i. Sånne stykker er det moro å se, for eksempel sånn der... Så det er spanske frue. Ja, det var alle tiders. Ja, han kom inn av der. Husker du han der? Han kom inn, vet du. Han er sinneppen. Ja, han var ikke det gøy. Så kom han inn der, han er sinnesfabrikanten. Så trodde han der. Han ene visste jo ikke at han som var faren til han andre, ikke var den samme som den andre som var faren til han andre. Husker han der? Og så kom han der domingen inn til han, sa til hans telefabrikant. Han sa, her far, har du meg igjen, sa han. Så jeg lo. Pappa. Ja, her har du meg igjen, pappa. Det var han. Ja, da lo jeg. Jeg lo. Jeg lo så jeg holdt på det. Jeg lo det der, her har du meg, pappa.
Jeg lo, folk snudde seg og sa, husk det, men jeg ler ikke det. Det er sånn nok. Nei, men er det moro, da kan du jo le ut, det er naturlig. Så jeg lo og lo, vet du. Her har du meg igjen, pappa. Da lo jeg vel ikke. Der, jeg har humor på sånt på meg. Hvor jeg... Ja, det er... Nesten glemt å spørre om navnet ditt. Kari. Æsj? Ja. Ja, æsj, det er et pent navn. Det er fryktelig. Ja, det er et navn. Norsk navn, liksom. Greit og enkelt. Alminnelig. Jo, men heller det med det. Vet du hva? Marve. Du, det synes jeg var et hyggelig navn. Marve. Å, ja. Gæren tullenavn, det er jo døde folk. Marve. Jeg liker det. Gjør det? Ja. Det er Marve. Ja, men du, sånn, vet du hva? Du vet. Det klær deg. Du ser ut sånn. Og der har du mitt problem. Du vet, Marve, jeg har hatt mye ubehagelighet med den navnet. Vet du, går ikke gjennom 7 år på folkeskolen og heter Marve Ustraffa, vet du. Det var juling hver dag, det. Hver eneste dag, vet du, så var det med etter meg. Og ærta og greier, var bare en i klassen min som hadde vært. Hvem da? Det var en som het Vidkun. Var det sant, han? Nei. Han fikk mye juling, han. Ja, det var det. Nei, det er gærent at folk har fått kalle ungene på hva som helst. Hvis det skulle vært sånn aldersgrense for navnet, at du hadde ett navn som unge, og så fikk du ett navn senere, når du var over 16 år, for eksempel. Sånne navn som Marve og... Ja, Vidkun og den der. Der skulle vært aldersgrense, vet du. 16 år kunne du bytte navn. Ja, da er du gammel nok nå. Ja, visst er det. Men du ser jo så sterk og røslig ut, altså, du kan jo ikke bare ha tatt imot julingen her? Julingen, altså. Nei, tatt imot, det var bare første året, det. Første høsten, må man si. Første uka på skolen nærmest, da var det sånn. Så etter hvert så begynte jeg å se det på dem, etter når de begynte å erte, så jeg det jeg var på dem, og da slo jeg først, altså, det var pang, pang. Ja, da var jeg uten nåde der. Ja. Morgan Cain slår til igjen. Ja. Nei, du, jeg tror jeg får si takk for kaffen og maten og alt sammen. Altså, du, er det sikkert at jeg ikke skal betale? Ja, da, det er helt sikkert. Det går jo på firma, det her. Skal det være en liten kaffeskvett til? Nei, takk, jeg tror ikke det. Men, du har jo ikke spist opp... Du er så sen, nei, det ble for meget for meg. Altså. Tror du det? Nei, men du, jeg vet jo at jeg får se å komme deg hjem over, er det? Jeg skal ikke betale, altså. Nei. Du, det her er lommetørkle. Ja? Som jeg lånte av deg. Jeg kan godt ta og vaske og stryke det og sende det til deg. Hvis du vil ha det igjen. Lommetørkle? Ja. Nei, du bør ikke gjøre det. Jeg har mye lommetørkle. Ja. Du skal ikke ha noe mer, altså. Nei, takk. Jeg må se å komme meg hjem. Ja. Og virkelig hyggelig. Ja, i like måte. Jeg liker Marve. Ja, det er jo bare sånn hyggelig det. Ta koppen. Takk. Det var en nydelig koppe. Takk. Ler. Nesten ny. Ja. Men jeg er sikker det, ass. Hva er klokka nå? Det er ikke noe koselig på TV-en heller nå, vel? Nei, det var vist ikke noe i kveld. Dagsrevyen, kanskje. Drukker jeg Dagsrevyen heller i kveld, ja. Jeg tenkte på... Ja?
Thank you.